par. Nuklere finner Bård Finne. Skuddet utenfor. Med hjørnesparket. Kjellstrud Johansen, det ikke offside på Tollås Nation, som skårer i andre hjemmekamp på rad. Og de fem siste minuttene før pause har blitt til et mareritt for Sogndal. Fikk ikke Grønen den til Finne, får han vente opp her og skutt. Jeg hører det, kommer Stenger, spiller fram Finne, som går rundt Yngren, som setter inn 3-0. Det et herlig forarbeid av Herman Stenger. Bård Finne får sitt andre da, for sesongen.